Hei og velkommen til kanskje vi gjennomfører for en gang skyld. For en gang skyld. For andre gang. For andre gang skyld. Long time coming. Dette prosjektet som vi startet, men måtte gi opp. Fordi Mattis bestemte for å ta over den ene. Dine ord. Nei, det er dine ord. Det er din tolkning av mine ord. Altså, si nå sa du det. Ja, ja det gjør jeg jo. Det er for så vidt sant. Ja, klarer du ikke å krype inn der, Chris? Jo da. Jeg tror det hjalp å si det, faktisk. Jeg tror det er sånn der, jeg tror mikrofonen plukker av sånn, please! Når det er en liten sånn peak i lyden, så aksepterer han det. Nå synes jeg vi skal klare denne puzzlen her. Fordi Chris tydeligvis ikke klarer å bare strekke en hånd ut. Nei, det er vanskelig. Må ha hjelp av en kommode. Vil du oppdatere seerne for de som ikke har sett episode 1 om hva som skjedde der? Vi gikk inn i et hus. Det var en video av at en dame drepte en hund. Nei, hun drepte den ikke, det var han. Ja. Og så fant vi en skummel zombie-mann. Skummel zombie-mann? Inne i huset? Ja. Ja, fordi vi kom til et hus. Ja. Ja, en villa, om du vil. Ja. Ja. Og så løp vi fra den skummel zombie-mannen. Og nå stjeler vi et kart. Ja, nettopp. Så vi har på en måte kommet til en villa, finner ut at det er noe muffins på G inne i villaen. Ja. Og mer vet jeg ikke. Mer vet jeg ikke. Nei. Men du vet det, fordi du har spilt det før. Ja, det var det lenge siden. Ja. Jeg har ikke så god hukommelse. Nei. Connected to the mansion. Oi, det var feil der. Kameravinkler, yay. Ja, fordi kameravinkelen, det gjør det bestemmeste for ikke å endre på. Ja. I remaken. Fordi dette er da forresten en remake av det originale, som vi spiller på PlayStation 4. Spiller vi dette på. Så jeg antar at det er på auto. Oi. Skal jeg bruke defensive weapon, ja? Oi. Det er ikke den samme som vi møtte i sted. Han her var ny. Ja. Ja! Ja! Og så... Der, ja! Ei! Men shit. Åja, oh, han døde, ja. Trophy earned! Yay, de har lagt i trophies. First kill is very special. Oi. Det var mørkt. Det er døft. Det er døft. Savor it. First kills are special. Feel the rush. En emblem of sword. Ja, jeg stjal en emblem av shield. I sted, fra veggen. Men det var liksom en planke. Den var stor. Ja. Det var en tilder. Den var låst. Helmet. Ok. Så det er på en måte det er nøkler da. Nøkkelliggende ja, egenskaper på disse her emblemene. Ja, men jeg tror det er nøkler som skal ha disse forskjellige emblemene også, da. Ja, ok. Det var skummelt. Ja, det kan... Vel, du kan jo se igjennom, da, Chris. Skummel... kjeller? Chris Rødåker. Ja, det hadde han... Som han fortsatt heter. Det hadde han het... Oi, der var det en hemmelig dør. Oi. Forresten, er det mye jumpscares i spillet? Er det det? Fordi jeg håper å si, jeg klarer ikke det er sånn kjempemange. Nei. Det er noen, sånn som jeg tror kanskje det kommer en jumpscare her en annen gang. Ok. At det er en bysje som bare blæ! Skrekkspill og meg, det er ikke... Jeg liker det, men jeg blir veldig redd og jeg får vondt. Mye bedre enn for så vidt enn å se på skrekkfilmer, da. Det hjelper veldig. Okay, jeg kan sikte opp og ned. Akkurat med virkeligheten, jo. Wow! Det er helt utrolig. The immersion is amazing! Helt utrolig hva videospill kan få til i dag. Kameravinkler, altså. Ja. Det er litt sånn det er tøft da, at de har bestemt seg for å beholde de gamle kameravinklene. Fordi det er jo, jeg vil påstå at kameravinklene er noe av det som definerer spillet skikkelig. Men jeg tror ikke det at de kunne beholde det, jeg tror de bare måtte. Fordi det her er ikke en 3D-landskap. Nei, det er ikke det. Det er jo ikke det. Du er helt rett. Du kunne liksom ikke hatt et overhead-kamera, fordi alt er malerier. Ja, det er jo sant det. Det er jo sant det. Ja, fordi sånn som for eksempel hvis du tar Metal Gear Solid 3, da. Husker du hvordan, når det kom ut i Subsistence? Hvordan de endret på kameraet der? Nei.
Ja, ok, fordi du hadde jo Metal Gear Solid 3 Snake Eater, som er originalen. Mm. Og da hadde du jo fikst kamera, så du kunne flytte på sånn... Ja, kamera var det samme, mm. men du kunne bare flytte på rotasjonen på det bittelitt. Ja. Sånn, jeg vet ikke, et par grader i alle vinkler da. Og det fikk jo så mye klager, så i Subsistence så fikk du jo at du fikk free camera roam, mm. så du kunne endre på det akkurat som du ville. Og det forandret jo kjempe mye på gameplay. Du følte jo med den nye kameravinklet, så følte du at du fikk mye mer over. Jeg skvatter faktisk litt av denne refleksjonen der. Sånn, by the way, jeg har ingen anelse hva vi gjør. Jeg bare trykker på ting og går i hvert rom, jeg. Ja, men det er ekte, ekte kanskje jeg gjennomfører til, så da fører vi over en i kanskje vi gjennomfører, altså det er helt, helt ok, helt ok. Jo, at det endret veldig mye på gameplayet i Metal Gear Solid 3. At du fikk liksom, du fikk med mye bedre... Oi! Han gikk egentlig for dame først, så du? Drepte han? Nei. Ah, her blir dette kameraet, her blir dette kameraet virkelig igjen. Åh! Gjemte du det der? Men hun har en ting. Ja, to pupper. Så to. Ok, jeg kan dytte henne. Jeg tror vi skal gjøre det her. Ja, ok. Jeg tror... Se, nå holder jeg nedover på stikken, og så fortsetter den. Det er tøft. Og så ser det ut som det mangler gelender her, så da prøver vi å kaste den ned. Så den knuser. Eller bare ligger der. Og så bare går den ned og ser akkurat like inn. Ja, og så går den. Men da, vet du, da er ikke hånda høyt oppe lenger, så da kan du nå den tingen hun sto og holdt. Ikke sant. Fordi Chris... klarer ikke å strekke seg etter ting. Jeg tror kanskje han på prinsipp ikke gjør det. Mm. Han holder veldig hardt på prinsippene sine da. Til ja. Og med i liksom i dødens øyeblikk ja. Så holder han på det prinsippet. Jeg skal ikke strekke meg. Jeg skal ikke strekke meg etter ting. Jeg nekta. Jeg nekta. Nei, men så det at sånn min gikk først etter dama. Jeg tror det bare var litt sånn pathing issues, at den ikke visste helt hvor den skulle gå fordi jeg var et par skritt lengre bak. Vil du høre min mening? Vær så god. Tror du så mye akkurat? Jeg tror det fortsatt er noe av mennesker. Noe igjen av mennesker inni zombie. Det tror jeg. Det er lov å tro. Mm. Det var en som får deg til å sove bedre om nettene. I hvert fall det. Ja. I hvert fall det. Og nå skal vi se om hun damen ligger der. Å, hun er knust. I hvert fall igjen litt av damen. Og så, hvorfor da? Jeg dyttet henne ut jeg dyttet henne ut den veien. Ja. Hvorfor ligger hun under alkoven? Traffa liksom spratta vekk fra bordet. Ja, det er jævlig solid bord. Det er sinnssykt, det er sånn skikkelig sånn der, vet du, sånn. Skal vi save? Sure. Ja, ja. Her sånn, det er jo gammeldags. Her må du faktisk spare på saven din. Ja, men ja. Finnes det i det hele tatt? Jo, det finnes jo sikkert da. Men finnes det spill? Nei, faktisk. Finnes det spill som ikke har autosave, som blir lansert i dag? Finnes det? Eksisterer det? Sånn jeg spør på ekte. Nei, altså jeg tror etter at autosaven ble vanlig, så tror jeg den der gameplay, bruke save som en game-mekanikk, har bare dødd ut helt. Ja. Du har Dark Souls da, som ikke tillater noe saving. Den autosaver kontinuerlig. Ja, så liksom alt er permanent, alt du gjør hele tiden. Mm. Så det har på en måte blitt en del av gameplay-mekanikken da. Ja. Du får ikke lov til å velge når du saver i Dark Souls. Nettopp. Ja, fordi det er jo veldig mange spill som har den modellen der nå. Ja. At de bare lar deg spille også. Ja, det finnes ikke save-punkter da, som du manuelt aktuerer. Det er ikke mange av dem, er det det? Gravity Rush har det. Ja. Japanske spill har fortsatt save-punkter. Japanske spill har det, ja, ok. Der oi, der var det en dude. Jeg gikk ut fra at det var en dude, det var ikke meningen. Ok. Kunne det vært en dame? Ok, så zombie i Resident Evil må ikke bli skutt i huet, nei. Nei, altså, du må bare skyte på det, men jeg trodde kanskje jeg kunne... For han andre... Han lever skikkelig. Så hvis vi møter på zombie da, på bakken, som vi ikke har møtt før, som ikke har blod rundt seg, så kan vi gå ut ifra at de lever. Ja, men det er til og med da, liksom. Ok. Fordi den animasjonen der er en del av dødsanimasjonen, på en måte. Ja, fordi nå, hvis du faktisk la merke til det nå, når du gikk forbi den, han du drepte, ja, så var ikke blodpøren der lenger. Ha! I see. I see. Jeg fikk en kassett.
Det er ikke så veldig mange som vet hva er lenger. Kassett, nei. Nei. Vent da, hvorfor? Jeg kommer ut dit når jeg går der. Hva er den veien? En dør! Hva er den veien? Den er dør! Den er dør. Den er dør. Det er det den er. Åh, det var... Åh, det var, det var kan du gå tilbake? Det var et kult bilde. Det var sinnssykt kult bilde. Høy dør. Det der er thumbnail til denne episoden her. Høy, good looking. Kan du trekke av avtrekkeren? Brukte opp et skudd bare på det. Bare for å få ut til en... Drugs. Men det lå nå også her. Drugs? Var ikke den dildo? Åja, ok. Det lignet litt, det så. Han så mer cylinder ut når ja. Vi så han i spill. Der var det sånne ting på veggen som jeg ikke vet hva heter på norsk. Shackles. Shackles? Sånne, lysestaker? Nei, de der. De som jeg pekte på der, det er sånn, sånn håndjern. Nice. Fant ordet til slutt. In sync. In sync. Før du går inn den døra. Så, takk for oss. Yeah, du tok den. Du tok den med en gang. Sweet. Tusen takk for at dere så på episode 2 av Resident Evil på Kanskje vi gjennomfører. Vi ses i neste episode. Ha det. Ha det. Shamarakara, Shamaskaru, Samakara Sena, Samasamarako.